nada, la negra. Sí. Yo. Is that him, yeah? I jump on the car, jump on the car, fam, quickly. So, yo, hey. Det var oss, de var blokk, men de gjorde ikke dritt. Kasta bricks, knuste et vindu, men traff ikke en shit. Bare vit, neste dag, hele gangen, de var strapped. Hadde gas, skulle ta et team i bro, han var så gass. Men fuck that, ta din tid, kompis, ikke so for rats. Ikke tenk, la meg fikse dette, det det jeg sa. Jeg ringte folk fra YS, og du vet at de gal. De klar, tok med bare tre, men alle ville dra. Vi ikke dumme, kanskje unge, men bilen den må av. Ringte taxi, hva med Akis, kompis, vi må ligge langt. Her snart, så vi sjofer rundt, vi må tenke smart. Spotter off, han får comfy i sin egen blokk. Jeg får nok, hopper ut, får seg for å snu. De glad, står der og de prater. Kall oss psykopater, de ser oss, og så får de sjokk. Hjertet stopper opp, fanger en kompis, begynner å test. Stabber min i stress, hvem next? Fanger nummer to, og neger nekter gas. Turn on tight, jeg syk i hodet, nesten en psykose. Det gjort, løper fort. Asker på vei, taxi venter, blå lys. Alle begynner å beine, hopper inn, jeg blir rundt. Og det fra en hånd, jeg ble sjokkert, men fortalte hun. Jeg ble fucking sum, men det hun sa, det var grovt. Hun skulle bare sett, fuck dine ops. Det fra Furuset, bitchen fra Furuset. 0970X. Run that up, Rico.